Espen Olsen, hvordan var det å være tilbake på, på Fosshaugane? Nei, det alltid hyggelig å være tilbake på Fosshaugane. Dessverre så har jeg ikke klart å vinne her så mange ganger som trener, så sportslig har det gått litt tungt for meg og for oss. Men det alltid godt å komme tilbake her, og jeg blir ordentlig tatt godt imot og hilse på gamle kjente. Fikk ny fotballsko av Dag Martin, og så alltid hyggelig det. Følger du med på Sogndal? Ja, absolutt. De er jo i samme divisjon som oss, så ganske naturlig at jeg følger dem. Og så har jeg veldig mange kjente her. Jeg er jo god kompis med hele trenerapparatet, og så jeg følger godt med Sogndal fortsatt. HamKam, de sliter om dagen. Hvordan ser du situasjonen? Ja, vi skårer veldig mye mål, men vi slipper inn fryktelig mye mål, så vi må stramme inn defensivt. Vi er med i alle kamper, men klarer ikke helt å stå dem ut. Så jeg synes vi har hatt uflytt i tidligere kamper som ikke har stått med mer poeng, men i dag vinner Sogndal fortjent. Men det blir, som du sier, vanskelig å vinne, men slipper inn fire. Ja, det er ikke første gang i år vi har gjort det. Vi har gjort det i flere kamper, så da er det vanskelig. Heldigvis så er det ikke så stor avstand opp til laget, så vi må bare begynne å vinne kamper. Det er viktig kamp igjen om fire dager, så vi får ta den. Selv om det blir tap, er alt svart, eller? Nei, absolutt ikke. Vi skårer veldig mye mål. Fortsetter vi med det, så må vi jo klare å forsvare oss på et eller annet tidspunkt. Så alt er overhovedet ikke svart. Det er ikke så langt opp. Vi har gode kamper i det siste, men vi må gjøre noe defensivt. Hvordan er det med rollen din i klubben? Er du både trener og sportssjef? Nei, fra nå så er jeg kun sportssjef. Er det Frigård som styrer på benken nå? Vi får se hvordan det blir. Vi er på jakt etter en ny trener, så om han blir assistenten til Geir eller en hovedtrener, får vi se. Hvordan er det med fotballinteressen på Hamar per dags dato? Nei, den er ganske bra. Nå er det ikke mer enn 200 tilskuere, men det er klart det er et stort engasjement på Hamar, så vi må snu resultatene, så blir det bra det.